Velkommen til en virtuell omvisning ved Nybygg Psykisk Helse Kristiansand. Dette bygget skal lages etter skreddersøm for psykisk helse og ha en helende arkitektur som vil oppleves trygt for pasienter og ansatte og bli et godt sted å være. Visjonen om å gi psykisk helse et løft og Look to Kristiansand i ferd med å skje. Prosjektet heldigitalt og ambisjonen om å være en digital brøyteplog i bransjen får stadig påfyll. Denne filmen vil i så måte legges til i rekken av de mange andre verktøy som i bruk for å planlegge, demonstrere og begeistre. En felles dugnad fra byggherre, Skanska og alle samarbeidspartnerne. God fornøyelse!